Ah, lyd da. Shout out to Iwa. Yeah. Temptation. Temptation. Ny episode av Poeng til podcast. Episode 110. Gorshalla i bygningen. Kash og Ujala bak kamera. De har spotlighten på seg. Og briller, solbriller inne. Skjønner du? Kash har varm i dag. Og de begge har... Alt jeg har hørt siden han kom inn i bygningen er at han quota den jævla låta her. Fra han kom inn til vi har startet å filme. Det sprenger. Det sprenger. Jeg skal ikke lyve, det alt jeg har sittet og... Det kunne selvis, etter hver eneste samtale, typ, det bare går. Hvilken bar synes du er mest, begge to, synes du er mest memorable fra tracken? Ja, jeg tenkte vi skulle starte med låta, for det var ikke planlagt at vi skulle snakke om det her, for vi visste ikke at den låta skulle droppe, jeg visste ingenting om det her. Så jeg tenkte bare, vi kan bare begynne der. For å være ærlig, jeg visste litt om den låta her, når jeg sa det der om at Shablo ble ikke bare hvem han ble, og... Er med i Karpe. Han gjør en stor påvirkning på Karpe, og det hører du i den låta her. Og det, er sånn... det er det her du ble kritisert for i kommentarfeltet. Er det det her jeg ble kritisert for? De mente at du sa at, på en tidligere episode når du snakket om Jonas, at du sa at han har påvirkning på Karpe, men du kom ikke med konkret eksempel om hvordan eller hva. Her, kompis. At du snakket litt rundt grøten. Spis. Så det var det her du refererte til. Det er det her jeg refererer til, og... Ja. Ja, nei, jeg holdt på å bli varm, men... Ja, nei. Nei, men det er litt sånn, det er, jeg skjønner jo det da, bro. Hva synes du om låta? Låta, den er, det er jo en partybanger, vil jeg si, men også hiphop. Og det jeg liker best ved alt det her, er å se hvor mye, de klippene for eksempel, hvor mye Magdi enjoyer å være i denne karakteren på scenen. Og bare hvordan det kommer til å sprenge i festivaler og sånn. Så låta er 10 av 10. Det er ikke helt den låta jeg ville satt på, hvis jeg skal noe annet enn trening eller liksom fast-paced greier. Det sier seg selv. Banger låt, altså. Vær så god, prinsen av, persiske prinsen av Kongsberg. Speak up. Du har jo kvota låta siden vi kom inn døra. Den her snikkerslinja til Chirag falt veldig smak hos deg. Pause. Blodet i dikken min ser ut som snikkers. Wow. Snikkers. Pause. Syk linje. Vill linje å si. Han playboy, indiske playboyen der er vill han. Alla 30 år og 38 år gammel indisk playboy. Hæ? Kjente du deg igjen? Voksen playboy. Om jeg kjenner meg igjen? Ja. Jeg er ung hing, så det er ikke noe problem det. Men, men... Det virket som du var litt over, sorry. Nei, jeg ble bare, for første gang jeg hørte den, så skippet jeg bak sånn 3-4 ganger. Jeg bare, var det, sa han det jeg trodde jeg sa? For jeg ble satt ut, altså, det er en veldig ukarpe blodet til dikken min ser ut som snikker. Det er så raw. Det er sånn... Man skulle trodde ikke blodet fortsatt gikk ned dit, men de sprenger. Allah, du kaster han under bussen sånn der. Jeg hørte bare på han en gang, han på tur hit, så har jeg ikke så mange meninger om den enda. Men jeg tenkte på det med russemusikk, at det ligner veldig på den sjangeren. Men jeg har ikke suttet og analysert heller teksten da. Men han dømte meg nå nettopp for at jeg sang på Material Girl, for det ble for... Madonna sin Material Girl. Det var ikke det jeg sa det helt. Jeg ble bare satt ut. Du ble satt ut. Og så satt han og gjentok den linja flere ganger. Madonna sin, eller er det en annen du snakker om? Nei. Det er en random TikTok-greie der hun synger om Papnese Pussy og alt det der. Ok. Fordi Material Girl er jo største hitten til Madonna. Ja, nei, det er ikke den. Det er en ratchet versjon. Ja. Okay. Madonna også var veldig ratchet, det skal sies. Men ja. Jeg tenkte vi skulle begynne der, siden låta var veldig fersk. Ja, den er fersk, og riken er fersk. Så det var et fint sted å starte, og det var morsomt at dere nevner russemusikk. Ja. For det er jo russetid. Hadde du en statement før vi skulle begynne? Ja, egentlig jeg ville bare si også før vi kjører på, AJ. Hva er det du vil si før vi kjører på? Jeg har vært litt på Hammerhai i det siste. Ok. På Hammerhai? Hammerhai, ja. Okay. Jeg føler at det er veldig nærme meg og litt sånn koselig low-key bar. Startet det med å være. Nå blir det mer og mer stappet der og mer folk som man kjenner igjen. Jeg føler at Hammerhai har blitt til gamle for voksne.
At Hamrei er gamla for voksne? Ja. Nei, jeg føler ikke at det er der enda. Er vi ikke litt på vei dit? Ikke at det kommer til å gå dit, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke om jeg mener det, men jeg føler ikke at det er der per nå. Fordi gamla er krise, bro. Gamla er krise. Hvis jeg skjønner noen som er bare i nærheten av 30, og du henger på gamla, så ser jeg på det annerledes etterpå. Nei, men det er det jeg sier. Sånn der, hva gjør du på gamla? Hvis du var på gamla til du er 30, eller hvis du var på gamla 20, 22, 25, 26, så henger du på Hamrei når du er 30. Å, så du mener Hamrei er en graduated versjon av gamla? At når du graduater fra gamla, så drar du til Hamrei? Kan dere forklare for alle som ikke er Oslo-borgere, og vi som ikke er oppvokst i Oslo, hva er greia med gamla? Fordi jeg har hørt den der mye, ass. Greia er at først og fremst så handler det om aldersgruppen. Det er derfor jeg nevnte det med hvis du pusher 30. Det er veldig, veldig unge mennesker der. Og da mener jeg liksom yngre enn deg til og med. Det er rundt din aldersgruppe, men til og med yngre, altså sånn 19-20-åringer. Og det er 23-årsgrense. Det er 23-årsgrense, men det er stappfullt av 20-åringer der. Så det er veldig, veldig, veldig unge mennesker. Og så er det litt sånn... Det er litt sånn ratchet vibes der. Litt rølpet eller sånn. Folk går rundt med handsker og boblejakke og solbriller inne. Jentene har veldig, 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 veldig tynne og små og lite klær på seg når det er minus 10 grader ute. Ja. Det er veldig... Det er områdepsykose stemning. Folk røyker litt joint inni der og litt sigg, og det er veldig sånn, man vet ikke hva som er hva, og alle er litt oppe hverandre, og det kan også bli litt sånn at hvis du blir sett der, så er du liksom en viss stereotypisk person, så folk kan bli litt sånn, ta litt avstand derfra. Men, det er ikke det vi skal prate om i dag, Jay. Nei, fordi du nevnte at den låta, Jonas Benjob og Karpe sin trillelåt, hadde, du følte at det hadde litt den russestemningen. Mm. Og vi er jo i en, det er jo russetid nå. Shoutout til Malene bak her, som går i full russedrakt om dagen. Og så vi var inne på dette, vi snakket litt her om dagen om dette med liksom... Russen. Russen da. Mm. Nå som russen er så synlige på denne tida av året. Jeg har egentlig veldig lite å melde her, fordi jeg var russ en dag. Det var ikke en dag engang, det var en kveld. Vente med å introdusere vår egen russe, vi skal snakke først. Ja, ja, nei, jeg skulle bare si det sånn veldig fort. Så jeg har ikke så mye å komme med der, men en ting Kars sa til meg om dagen, var, han sa det er sånne syke videoer som er ute og går. Årets russ har vært mye omtalt i media. Det har skjedd mye sykt, og mai startet jo nå, ikke sant? Og det har skjedd mye sykt på forhånd. Så her er det blant annet en artikkel om at mange ble dopende på landstreff Fredriksten. Og så kommer det litt graphic warning og litt andre... Åja, det er ikke i Oslo. Nei, det her er landstreff Fredriksten, så det er vel i Fredriksten. Ja, for det er ikke i Tryvann, liksom. Nei. Nei. Okay. Men det har også vært mye videoer som har gått rundt på... Jeg ble først opps på det på TikTok, og så fikk jeg litt tilsendt av forskjellige skader årets russ har fått. Så warning, nå kommer det noe sjukt. Ok, vent litt. Så du skal vise oss grafiske bilder av skader de har det som har gått rundt på TikTok. Men før du gjør det, ja, jeg også cringer skikkelig av det her. Men hva er, bare for å gi det litt kontekst, hva er greia? Er det sånn her dødsing? Er det sånn dares? Hvorfor ender de opp i sånne situasjoner? I hvert fall den casen her med den kiden som har gått viralt, er fordi han trynet på vei til rulling. Så han skadet seg på vei til rullingen. Så karen bare falt? Basically. Ja, men de har jo drukket naturligvis da, før de skal på rulling, antar jeg vet ikke, men... Så det er fylla har skylda liksom, er det det som er greia? Jeg tipper det. Og så er det ganske ekstremt. Så vi kan se på bildet som kommer opp nå. Å, fy faen! Og jeg gravde, jeg har utsatt meg selv. Oh my god! Nesa hans er jo helt av. Det er hull i trynet hans, jo. Det blir verre, gutta. Det blir verre? Ok, ja, la oss gjøre. Fy faen, det er noe av det verste jeg har sett. Er det nesa hans som henger? Oh my god, fy faen. Og så var det et annet bilde også jeg ikke klarte å finne, der en kid mistet fingeren sin
mista fingeren sin. Ja, det, du så bare litt av skjelettet, fordi huden var av, liksom. Så det har vært helt sykt, og det går mye... Det har vært en greie på TikTok. Ok, kan du ta vekk det her nå? Fordi det her var ekstremt. Det er en greie på... Det har vært en samtale-greie på TikTok blant russene om at 04-kullet er helt sykt, liksom. Ja, så det er mye sånn som har gått viralt. Ja, jeg skulle gjerne hørt hva Malene tenker om det her, hun som er russ nå, fordi det her var helt sinnssykt. Det var ikke sånn... Har det vært sånn lenge? Jeg husker i hvert fall at når jeg var russ, så kom det frem i avisen at de fant en heroinsprøyte på rulling. Å, herregud. Mm. Fordi at russen... Det var på bussen. Men bro, hva vil du... Er det ikke gøy å rulle ut av hele heroinfjernet? Ikke at jeg vet det, men det er sånn... Men nå er dere nærmere, langt nærmere russetida enn det jeg er. Er det her... Det her må være noe helt nytt, eller er dette, har det pågått en stund? Ekstreme ting har vel pågått en stund. Men ikke også, sånn her? Nei, de skadene der er helt sikker. Men jeg husker at det var en video som gikk viralt av at noen hadde sex på rulling. Ja, men det den gangen der er noe annet. Men ganske ekstremt, liksom. Ja, sex opp, er vanlig. Bussen, han holdt den opp, og det var mye sjukt, liksom. Ja, men sexgreier føler jeg alltid har vært sjukt. Ja, sånne ting men, er litt mer... Men føler, skader som dette, det har jeg aldri hørt noe om. Nei, jeg har ikke vært russ en dag engang. Og jeg husker jeg var veldig redd for å være russ. Jeg var litt sånn, når folk spurte meg om jeg ville være med å rulle, så var jeg sånn, nah, I'm good. Fordi det var en buss, og det var masse folk jeg ikke kjente, og de spilte musikk jeg ikke liker og sånn. Og det er litt det der drikkepress-viben, at jeg liksom... Men jeg fikk med meg mye, og det var mye sånn russebusser mot hverandre, beefs. Så er det sånn, hvorfor har dere beef? Du kjenner ikke han, de er fra Østensjø bare, og du er fra Nordstrand, og dere skal ikke like hverandre fordi det er kulere og... Det er sånn, det er bare, det prøver å leke G's, eller I don't know hva det er, men det er mye vold. Det er en merkelig kultur. Jeg har sett videoer opp igjennom av liksom busser som møtes, så står de i ring, og så går liksom jeg og Kars inn mot hverandre. Når jeg begynner å knocke ut Kars, så kommer en fra bussen hans og gir meg en uppercut, og så kommer en fra min og gir han andre inn, og så er det bare, så er det veldig sånn, what, hva er det jeg driver med? For what? For å teste og vise at man er noe, eller føle at man er noe. Jeg vil jo tro at altså, vi kan ikke dra alle under en kam. Det er sikkert mange grupper, ja, ja, men... grupper da, av russe, innenfor russekulturen, som sikkert har det dritfett, og det er god stemning, og liksom det er ikke så ekstremt som det her. Så det finnes sikkert mange tilfeller av det også, men jeg visste ikke at det var så ille på en måte, og jeg skjønner ikke helt de skadene og de her grafiske tingene du viser meg. Liksom. Hvordan kan du være så full og ut av kontroll, at du ender opp sånn, jeg forstår det bare ikke. Mm. Hva er det som leder til det, på en måte? Fordi russen har jo alltid drukket, russen har alltid festet og vært fulle, men jeg har aldri sett noe sånn som det her før nå. Nei, men jeg husker også det var et tilfelle for noen år tilbake, at noen hadde gått, klatret opp i bussen, og så hadde de treffet i hodet i tunnelen, på veien i tunnelen. Så det har alltid skjedd syke ting, men nå er forskjellen at når noe sykt skjer, så blir jo tatt opp, og så TikTok, Snapchat, alle får vite det. Ja, ikke sant, det er mer dokumentert. Det er også veldig, veldig godt poeng, kanskje. Ukulturgreia har alltid vært der i... Ja, det skjedde mye sykt når jeg var russ også, liksom. Men det er jo også veldig sånn... Som du sier, Jay, vi er jo kanskje ikke de beste representantene til å snakke om russ, bare. Var du russ, Ujala? Jeg var russ. Opplevde du mye drikkepress? Jeg kommer fra et tett sted. Og der er vi kanskje en klasse på noen 20 stykk, maks. Og det er litt sånn at ja, på festene så drikker folk, men det var aldri sånn hvis du var på en fest og ikke drakk at folk rundt deg var sånn du må drikke. Check. Ja, du fikk kanskje spørsmål sånn, ah, hvorfor drikker du ikke? Hva gjør du da? Hva har du med deg? Men det var en såpass liten klasse at vi hadde jo vi kjenner jo hverandre, ikke bare som klassekammerater og russe kollegaer, men også som gjennom tantene våre og foreldrene våre, og det er så mange overlappende connections at det blir kanskje cringe. Fortelle folk hvilken by du er fra? Jeg er fra Vesterålen, med et lite tettsted i Vesterålen. Som ligger hvor? Langt opp i nord, nærme Bodø, Tromsø. Nord-Norge. Ja. Ikke sant? Og du er eneste litt mørke i den bygda? Ja, vi var den eneste pakistanske familien. Så det som var så fint med at når folk spurte meg om jeg drakk, var bare at de med en gang antok at det var på en religiøse årsaker, og ikke for at jeg kanskje ikke hadde lyst. Så hadde kanskje det kortet nesten. Ja. Men hvordan var deres russ
Ja, hva hvordan, var synet, hvordan var synet liksom på deres russ på Oslo-russen? Jeg føler at det er der det starter herreket, og så går det oppover. Men, ja, det var bra spørsmål. Kan vi bare ta Kars sin først? Ja, hvordan det var i Kongsberg, og så spørsmålet hans, for det var bra. Det var mye... Jeg husker jeg joinet buss i VG1, og så droppet jeg ut sånn etter en måned, fordi når de begynte å snakke om summer, så var jeg sånn, hva snakker du om? Ja. De lapper, hva er det du snakker om? Bare en måned. Og så fikk jeg en jobb, som var første skuespillergreiene mine, så jeg drev og pendlet til Oslo hele tiden. Så jeg hadde en free pass på russegreier og alt det der. Men jeg hang med samme folka som jeg ikke hadde sett på sånn 2-3 år. Mm. Og så tok vi, var jeg hos en kompis, og så plutselig ble det forårs der. Og så, jeg var på en veldig sånn, jeg drikker ikke type ting. Og da måtte jeg, som om det var en rettsak, drive og forsvare i 15 minutter hvorfor jeg ikke gidder å drikke i dag. Som sånn om det var legit, en rettsak? Liksom. Ja, men sånn helt legit. Du ble stilt for rettsak. Alle var sånn, liksom. Nei, men nei, bro, det går bra, jeg har det, bare drikk. Jeg bare, bro, jeg er good, jeg vil ikke drikke. Hva mener du? Sykt. Du vil ikke drikke? Jeg bare, ja. Ja, det var liksom bare, helt utenfor. Vet du hva det sykeste var? Det eneste de hadde som case mot meg var liksom, det er fredag, bro. Hva snakker du om? Jeg bare, hva mener du? Hva, jeg skal, bro, jeg er ikke med på den greia, liksom. De var sånn, men jeg har jo drukket mye opp igjennom sikkert, men nei, det er mye press på det greiene, og jeg føler, apropos Oslo-greiene, i hvert fall Kongsberg, så var det veldig sånn, man nesten konkurrerer med dem, skjønner du? Du vil være like ja. Kule, eller ja. At nei, det er bedre? Nei, du vil være litt Oslo-Vestkant-type kar. Mm. Og da allerede er vi krasjert. Så det presset er faktisk så stort at det sprer seg utenfor Oslo til og med, at de begynner utenfor Oslo føler på det presset? Ja, på et nivå der de liksom skal bevise seg selv. Men jeg husker jeg var sammen med, jeg datet en jente i Oslo. Det var første jente jeg datet i Oslo. Og så snakket vi om russegreiene i Kongsberg. Og da husker jeg hun sa til meg at, ja, ja, men det er jo ikke så rart at det er buss borti der. Jeg bare, hva mener du? Hun bare, det er jo distrikt. Det er dere som alltid har de der press med russ. Her er det så mange folk i faen du kan velge, liksom. Mm. Og det var et godt poeng. Fordi der, i små stedene, hvis kollektive... Jeg er enig om en ting, og du er uenig, så skiller du deg et ganske kraftig, altså. Ja, ja. For de som lurer da, vi har endelig fått kamera på våre vakre medarbeidere her på siden. Medarbeidere? Ja, de holder jo aldri kjeft, så vi tenkte det er jo på tide at folk ser de. Ja. Og de har jo mye bra mello, det er jo det også. Holder kjeft. Viktig å påpeke det også. Sånn spesielt i... Kongsberg, så vil jeg si det er ganske sånn ekstrem drikkekultur. Det er det, ja. Veldig. Men det er logisk for min del, da, fordi jeg tenker jo mindre en by er, jo mer drikking og festing søker man etter, fordi at det er så lite som skjer. Mm. Det er et lite lokalmiljø, altså til og med folk i Oslo klager over hvor lite som skjer i Oslo, så jeg kan bare tenke meg hvordan det er i Kongsberg, og enda mer i Vesterålen. Men, liksom, men ganske sånn ekstremt da, for jeg husker den russe samtalen med liksom de som var gutta da, og jeg var jo en av gutta på ungdomsskolen. Kul, da husker jeg de i 10. klasse begynte å snakke om at ja, vi må begynne å spare opp til bussen liksom. Ja, ja. Hva snakker du om? Ja. Jeg er stresset for min første eksamen, du snakker om buss i VG3? Ja. Get out of here. Jeg tenker liksom på når du viser meg de bildene da, at jeg tenker, hvis jeg hadde vært foreldre, liksom, hvis jeg hadde vært en pappa, så er det sånn, og kiden min skal ut og rulle. Hvis han kommer hjem og han sier, shit, ass, pappa, jeg mistet lommeboka mi, eller jeg mistet nøklene mine, så er det sånn, ok, greit, det får gå. Men hvis han kommer hjem og sier, pappa, jeg mistet nesa mi, jeg mistet tunga mi. På vei til rullinga. Jeg på vei til rullinga. Nesa mi, hvor er nesa di? Nei, den falt av. Da hadde jeg blitt bekymret og tenkt, hva faen er det som foregår her? Så spørsmålet er liksom sånn, burde man bli russ kanskje litt senere? Fordi du tok opp det i går, og du snakket om det her, at er de kanskje litt for unge i den alderen å drive og feste og drikke så hardt som det? Før siste eksamener? Hva heter den første graden du får når du har fullført studiet 3 år etter videre? Bachelor. Bachelor. Det burde være en sånn bachelor... Russ. Jeg synes det er veldig godt poeng. Men det er også vanskelig, fordi da er du ikke rundt de samme folka, det blir de på studiet bro, ditt. Det blir ikke du har vokst opp. Ja, men det er ikke det det handler om. Det handler om du har fullført noe. Ja, men uansett, videregående, jeg føler det er som grunnskole. Du bare fullfører det. Altså, det er ikke noe for flex, holdt jeg på å si.
Det er sånn, det er ganske vanlig skole. Men ja, fordi det er det. Hvorfor er det så heavy for deg? Det er 13 år, 13 år utdannelse. Det er ikke de tre årene, det er egentlig 13 år utdannelse. En bachelor burde jo, er jo mer grunn til feiring, er det ikke det? Bro, jeg føler det krever mye mer, først og fremst, å bare ta en bachelor. Du er ferdig på videregående, gjør hva du vil. Hvis du da klarer tre år, bang, dere skal få lov til å gjøre et eller annet. Ujala, du holder jo på å ta masterstudie, gjør du ikke det? Ja. Hva tenker du om det? Applaus forresten. Takk. jeg vet faktisk ikke. Jeg føler at nå også blir det litt sånn, folk har ikke tid til det her. Folk har ikke tid, folk har ikke ressurser, folk har ikke energi til å holde på sånn man gjør som 19-åring. Så det du sier er man har tid til det da i 10-årene? Ja, men greia er jo at jeg søkte opp det her for å prøve å finne litt ut av liksom, hvor kommer liksom russetiden fra. Og da, det her har jo vært lenge. Altså, typ sånn, tidligste trekkene kanskje på 1700-tallet, men som vi kjenner det nå, er jo fra tidlig 1900-tallet. Og da var det kanskje bare sånn 300 stykker som utdannet seg fra videregående, ikke sant? Som var ferdig utdannet da. Nå, i dag, er det opp imot 40 000. Mm. Så kanskje at den feiringen da blir mer... Så det du sier er, det her er veldig innbakt i norsk kultur. Det er veldig... Det er en stor del av norsk kultur. Det er jo et særnorsk fenomen. Ja, absolutt. Jeg føler også det setter litt normen, da. Og folk tar jo med foreldrene sine på rulling også, som foreldrerulling. Jo. Greit nok. Det synes jeg faktisk virker litt lettisk. Ja, den er litt mer sånn, ja, der er man mer samlet. Da holder folk litt tilbake også, skjønner du? Ja, nettopp. Det er litt sånn, men jeg er litt sånn, jeg føler det setter litt sånn normen for hva du... Noen, de faller jo av helt etter en måned. Det er sånn, jeg digger rulling, jeg digger festing, jeg digger drikke og mister meg selv. Det er det her jeg vil gjøre i neste 4-5 årene, og det blir til slutt liksom i DNA ditt, det blir personligheten din til slutt, og så type musikk du liker, type folk, jeg vet ikke, bare sånn, jeg synes det er litt for tidlig til å, hvordan skal jeg worde det, men dere skjønner kanskje hva jeg mener med at det du går en feil vei da, hvis du blir så opphengt i den ruskere at du henger igjen i det. Og hvertfall, tenk på det da, hvis du, la oss si, man føler den stereotypiske planen om at du går fra videregående til videre utdanning. Ok, så du går fra russetida. Du har akkurat fylt 18, så det er nå du er lovlig til å, selv om folk gjør det tidligere, det er nå det er lovlig at du drikker. Men du går fra det, 3 måneder sommerferie, til fadderuka. Det er konstant bare nytelse, og så er det, og så skal du ta en bachelor. Ja. Og fadderuka er faktisk mye bedre, vil jeg si. Det var dit jeg ville også. Ja. Fadderuka ser dritgøy ut. Koselig. Men der også folk gjør hodemuskler. Ja. Men der er de eldre også. Ja. Og greit nok, kanskje ikke så mye eldre hvis du går rett inn i utdanning. Men det er liksom, det er en mye større aldersgruppe av folk som går miste hodet. Men det som jeg synes er litt trist da, er jo at mens jeg satt og leste om det her, hvor kom russetida fra, så fant jeg det her at russens bruk av alkohol var egentlig mer sånn symbolsk demonstrasjon mot avholdsbevegelsen på den tid. Så da ga en mening. Det var en sånn, det var litt mer purposeful. Veldig interessant. Ja, purposeful sånn demonstrasjon mot den mer konservative, liksom, sånn skal vi være. Men nå har det kanskje tatt en helt annen retning. At nå har det gått overboard, liksom. Ja. Fordi det jeg synes var interessant med det emnet her, for jeg tenkte sånn, skal vi snakke om russekultur på podden? Men jeg synes det er veldig interessant, og jeg er veldig glad for at vi tok denne samtalen, fordi det er veldig fascinerende å se på hvordan dette med russefeiring, hva slags påvirkning det har på kulturen vår, både liksom i form av hvordan det feires, hvordan det påvirker de som feirer, men også hvordan det påvirker underholdning og mer spesifikt musikk. Men også sånn konsertopplevelse. Jeg vet jo at jeg har hørt etter at mange amerikanere har gledet seg til å spille på Landstreff Stavanger, LS. Fordi det tydeligvis er liksom... Gunna pullet opp der. Ja, men tenk det publikummet da, bro. Ja. Mennesken kliner i karen ved siden av seg fordi det er så bra musikk. Det er ganske gøy å spille for et sånt publikum. Godt poeng. Det er sikkert dridende. Jeg mente også at jeg hørte på et eller annet tidspunkt at Tix, etter at han hadde bygd karriere og etablert seg som russartist, tok en halv banan i pay for en låt, liksom. Ja. En halv mil for en låt. I tillegg til at han tar streaming revenue, og de bikker jo 20 mil og alt som er. Hva slags påvirkning føler du at den kulturen har på musikk, og hva slags musikkartister lager for å ende opp på lister og sånne ting?
tror du det har en connection? 100%. Jeg tror det har en større... Men er det en positiv eller en negativ? Spør du meg, så sier jeg negativ i forstand av hva slags musikk. I forstand av hva slags musikk som leveres i musikklandskapet i Norge, ikke sant? Det sier jo sitt at Balenciaga på under ett år klarte å fylle Spektrum. Ja. Det er jo en insane... Det er jo ikke... Og så er det basert på russemusikk, liksom henter inn Kevin Lauren og lager en... Wackass låt. Det er ikke en... Men den treffer, den klaffer liksom, så hvem er jeg til å... Jeg synes også at... Skulle du si noe? Du kan fortsette. Nei, gå hit. Nei, lille søstra mi er russ. Hun er 04, så hun er jo på russekulle nå. Mm. Og jeg spurte hun hva hun tenkte om russemusikk, og om hun hører veldig mye på det. Vel, for det første så hører hun ikke veldig mye på det, men hun spurte meg et litt godt spørsmål. Hun var sånn, men hvorfor er russemusikk annerledes fra annen musikk? Det snakkes jo om puling og drikking og hore og bitches i rapmusikk også, ikke sant? Sånn generelt. Det er jo mange sjanger som tar for seg de temaene. Men kanskje man legger merke til det mer for at det er liksom små kids som er på tur til å bli grown adults. Mm. Og kanskje også for at det er mer bråket av en sjanger. Ja. Men det er veldig godt poeng det du sier der, fordi det er jo logisk at det de snakker om og synger er på det nivået. Og jeg sier ikke at det nødvendigvis er på et lavt nivå, jeg bare sier der det er, hva enn det er. Fordi de skal jo appellere til det publikummet, som er veldig unge mennesker. Det skal liksom passe inn i hverdagen deres, livsstilen deres. Så det nytter jo ikke da å komme med super lyrical, miracle tekster. Nei, det vil jeg be. Til liksom et publikum som på en måte, det er ikke det de vil høre, og ikke i den tilstand de er i heller, og de omgivelsene. Det er kun festmusikk. Men det jeg liker da, hvis du for eksempel ser på denne nye låta til Jonas og Karpe, så er det det at for mange så kan de dra den referansen at det er i det landskapet, og det er naturlig å gjøre. Men jeg tror forskjellen, i hvert fall hvis jeg snakker som en, fra en musikk-nerd sitt perspektiv, en musikk-elsker, så er det det at selv om det har den følelsen og det lydbildet, så er det fortsatt integritet i musikken. Det er mer at det skal passe inn i showet deres, fordi de er så sykt gode entertainers og live performers på scenen. Men integriteten og det lyriske er fortsatt intakt. Det er bare formet, eller det er uttrykket på en måte som passer inn mer i det landskapet, sånn sonisk. Men det er fortsatt liksom de bars at du nevnte i sted, som Chirag drar, som Jonas har, det er fortsatt masse teknikk og liksom gjennomtenkt da, i måten det utføres. Det er bare det at det er i det landskapet. Som en sånn direkte sammenligning, hvis man skal si at rap er noe vulgært, og det er grove tekster, ikke for å ha lillesøster, men jeg synes det er en ganske løs sammenligning. Fordi den ene er basert på en festkultur som er svært problematisk. Den baserer seg bare på å slippe løs, mens det andre er en uttrykksform som kommer gjennom en motstandsbevegelse. Så du kan jo ikke sammenligne, fordi rap har en form for integritet som russemusikk. Sorry, men det kommer aldri til å ha det. Jo, men jeg tror, jeg er ikke uenig i hva du sier, men jeg tror nå snakker du om noe annet. Det er ikke det at vi sammenligner. Jeg tror til men jeg sier bare som en sammenligning. For hvis man skal snakke om at okay, den ene har ekstreme tekster, det har den andre også. Hvorfor går ikke det hånd i hånd? Fordi rap er en sjanger som kommer fra noe helt annet enn hva det russemusikken og festmusikken gjør. Ja, det er en ekstrem ukultur til det. Og det er akkurat derfor, når jeg svarte på det hun sa, at det handler om hva passer i de omgivelsene til det publikum og den målgruppen? Hva er de opptatt av? Hva vil de konsumere? Ikke sant? Så derfor er det også interessant og kult når du ser så store etablerte hiphop-artister som Jonas og de andre gutta gjør det her, så kommer det fra et annet sted. Det kommer med et annet perspektiv også. Det kommer med et hiphop-perspektiv, et genuint hiphop-perspektiv. Et autentisk hiphop-perspektiv, og da blir det plutselig noe helt annet, og det er det som er hiphop i et nøtteskall, når du går inn i noe nytt, men du tar med hiphop inn i det, og så skjer det noe nytt. Og det er det som er kult med hva hiphop bringer til bordet, til sånne nye sjanger og sound som dette. Du tar med så mange lag av liksom kunst da, inn i andre sjanger, så det blir noe helt annet. Og det er det som gjør det spesielt.
Og det er akkurat det der jeg liksom prøver å få sagt til folk her og der. At når man får den personlige greia også til en artist, han trenger ikke å være Jay-Z, men hvis du vet noe mer om han, og du ser at han faktisk applier det i musikken, jeg føler det er veldig hiphop. Det er veldig hiphop å først være på et sted, du har nettopp slått opp med dama eller hva enn det skal være, og så kommer det et prosjekt, og så er du en party guy, og så blir du en family guy, og så tar du fortsatt med deg det i musikken din. Jeg føler liksom, mens med Tix eller med andre, så bare gjør du det som er trendy. Du lager det soundet som er kult, og det som skal gi hits. Det er liksom, du jobber for det overfladiske. Men jeg føler med hiphop, så får du fans som dør for deg, fordi du er litt lik dem, eller hva enn. Og det er cool. Jeg synes det er kult, det. At de, la dem fortsette å gjøre det. For det, det eneste de gjør, er at de markerer det skillet mer. Så jeg synes det er bare fint. Er det ikke også en negativ konsekvens i den forstand at, ja, det markerer et skillet, men det er jo noe, hiphop er underdog i det landet her. Selv om Karpa er de største artistene, så er jo hiphop, det er jo ikke noe som dominerer chartsa. Men russemusikk gjør. Jo, men det... Men er ikke det en... Se, jeg husker jeg leste en kronikk som jeg synes var veldig interessant. Det er en norsk journalist, kanskje 40-50-60 år, skrev at det at Balenciaga klarer å fylle Spektrum, mens Kendrick Lamar ikke klarer å fylle Telenor Arena, sier shit om Norge som publikum. Ja, veldig godt. Jeg er uenig. Hvorfor? Jeg synes det er godt poeng. Jeg er uenig. Hvorfor? Ja, ja, altså, jeg er uenig i det at det er ikke det at det ikke er sant, det du sier. Jeg er uenig at det tas opp i det hele tatt, at det dras frem som et argument i det hele tatt. Kendrick Lamar er en artist som vokste opp i Compton, i South Central, i Los Angeles, okay. California, i USA. Jeg ser hvor du vil. Bare det at han i det hele tatt kommer til Norge og selger titals tusenvis av billetter, er helt sinnssykt imponerende. At han har klart å nå ut så langt, bare det i det hele tatt. Det at en norsk artist som spiller på russekultur, som Ujala nevnte i sted, som har pågått siden tidlig 1900-tallet, er innbakt i norsk kultur. Det gir jo all mening i verden hvorfor det sprenger, fordi det er det som appellerer til nordmenn, unge nordmenn, som feirer den kulturen, og som er med på å fostre frem den kulturen fra generasjon til generasjon til generasjon. Det gir jo all mening i verden, så det at det i det hele tatt tas opp som en sånn greie, er sånn, bro, vi bor jo i Norge. Men til, det er kulturen. Men til direkte sammenligning, så hadde han jo solgt ut alle andre steder han dro på tåren sin. Ja, men... Med unntak av, unntak av Norge. Andre steder. Derfor er jeg ikke overrasket, fordi det var en annen ting Ujala sa som var veldig interessant, er at dette er veldig særnorsk, var ikke det ordet du brukte? Særnorsk fenomen. Det er veldig særnorsk fenomen. Dette er veldig spesielt for Norge. Det her skjer jo ikke i London og i Paris, og i, ikke sant? Men det gir mening. Men i form av liksom vulgære tekster, så kan man jo sammenligne hiphop og russemusikk. Men er det ikke da, hvis man skal snakke om hva som er kultur i Norge, og at det er sånn det er, det er et historisk fenomen da, det er jo også en usedd vanlig ukultur. Det skjer jo helt syke ting i Russetia, som vi også så. Det er det. Og de låtene her glorifiserer jo det. Og man kan si, ja, det gjør jo alle Compton-rapperne om situasjonen i Compton, om det var en liksom. Men det er på en måte så annerledes, fordi det ene er et valg, mens det andre er ikke et valg. Så jeg synes den sammenligningen... Jeg er heller ikke uenig der. Jeg er heller ikke enig der, unnskyld. Jeg er heller ikke enig i det. La meg prøve å nå frem til resonemanget da. Det ene er et valg i form av liksom, ja, ok, jeg er med på den festingen her, jeg joiner den kulturen, selv om det er et kollektiv, det er noe annet enn at det skjer syke ting i hodene, liksom. Skjønner du? Det er noe du blir utsatt for. Og da kommer det musikk utifra det, for eksempel. Mens i Norge så er det, man adopterer fordi man skal slippe seg løs, og det er en veldig privilegiert ting å kunne feste og bare fokusere livet sitt rundt festing. I en viss periode. Det er jo en luksus. Men jeg tenker at det er ukulturer i alle kulturer. Fordi i hiphop også er det mange ukulturer som ikke kommer av tvang og omstendigheter og hvor du har vokst opp. Det er også mange bevisste valg mange av disse tar som skaper en veldig ekkel kultur, som setter et dårlig eksempel i tekstene, i måten, i visualsene deres, i livsstilen de promoterer. Bro, det er så mange av disse rapperne som ikke kommer fra ghetto-tilstander. De putter seg selv i disse
plassene, det er veldig mange av de tilfellene er sånn, bro, du er ikke gangster, hva er det du holder på med? Mm. Du har folk som er, det her skjer nå i NBA til og med, ikke sant? Og det her vet jeg går sikkert har mye om mellom. Ja Morant, han spiller for Memphis Grizzlies, han er en av de største basketballtalentene som kommer opp nå, som har spilt nå de siste 3-4-5 årene. Han blomstrer skikkelig nå, og så har han funnet seg masse trøbbel og problemer, fordi han er på strippeklubber, han er blitt tatt med liksom, og plutselig pistol. Hadde han på seg pistol, han går strapped. Du er NBA-spiller med kontrakt på flere hundre millioner. Hva faen gjør du med pistol rundt gangster og legger G's og true fans og... Du putter deg selv i den posisjonen, fordi han kommer ikke fra dette. Han kommer fra et bra, liksom, stabilt hjem. Han har gått på fin skole. Han er nesten litt privilegiert. Pappaen hans går på sideline hver kamp og hilser på alle i hele arenaen og er så kul. Jeg er sånn, poenget, alle vil ha det der. For å rappe opp bare, poenget mitt er at det er mange innenfor hiphop-sjangeren også i forskjellige byer i USA som putter seg selv i disse posisjonene, som popper drugs, tar drugs for å ha noe å snakke om, for å ha noe å rappe om og synge om. Sånn, du er jo ikke narkoman, du er ikke drug abuser. Hvorfor abuser du det? Bare for å ha noe å snakke om. Men til forskjell, så tror jeg poenget mitt heller er at ja, selvfølgelig, det finnes mange levels til det i hiphop også. Men du blir til en viss standard satt på plass hvis du er ute av kontroll, liksom. Mens i Norge så har du jo ikke noen motvekt til russemusikken. Du har jo ikke en russartist som har etablert seg med kristenrapp. Eller kristen russemusikk. Nei, nei, nei. Men så det er, bare, det er bare eksklusivt en type content. Den er toxic. Den skaper ukultur. Jo. Og den blomstrer som et helvete. Men så, synes dere at vi... Synes dere vi ser litt på... Synes dere vi ser litt på annen musikk, sånn som folk ser på hiphop? De som ikke liker hiphop, og er sånn, deres, det er jo bare banning å snakke om drittgreier. Så er vi litt sånn til... Det er et godt spørsmål, men jeg ser ikke på det andres. Jeg ser på det for hva det er. Til det du nettopp sa, Kars, så er det sånn, ja, det finnes ikke i russekultur. Det er fordi det finnes ikke undertrykkelse. Hvem skal undertrykke russen? Den motgangen de møter på er litt av de tingene vi snakket om, at det er press for å drikke, og det er også økonomisk press. Så det er kanskje den negative siden ved det. Men i Norge, vi har det jo så bra. Så hva er undertrykkelsen? Det er ikke noe å snakke om at vi er undertrykket, og vi bor i ghetto, og la oss lage en kunstform som kjemper for vår sak. Vi har det for bra i Norge. Mm. Men apropos akkurat det, 100%. Men hvorfor er det da en så ekstrem kultur som blomser opp? Fordi folk har det så bra. Men det er det som er weird med det, ikke sant? Fordi du utsetter deg selv for fuck shit. Hvorfor gjør du det? Fordi du har det så bra. Nettopp. Og det er det jeg sier, er en ukultur med hele greia. Man skal rive det fra røttene, spør du meg. Eller, vet du hva, musikken i seg selv, jeg hørs på at folk kan høre på hva de vil. Jeg er ikke noe som skal arrestere her. Men jeg synes bare det er interessant. Fordi det er jo... Det er, i hvert fall den kronikken jeg refererte til, jeg tror det var NRK eller Aftenposten, der han sammenligner Kendrick og Balenciaga, fordi jeg mener begge konsertene var på samme uke eller noe. Ja. Det er en interessant sammenligning, i hvert fall når du henter et av verdens største artister. Han skal på verdensturné, solgt ut overalt, men når han kommer til Norge, så klarer han ikke å fylle venueet sitt. Men der er det der jeg snakker om. Mens Balenciaga gjør. Men der er jo det jeg snakker om, som jeg sa, at det er ikke... Jeg synes ikke det er sykt. Ja, men til det han sier, det er litt det jeg sa tidligere, at det bygger ørene til det norske folk å ha russetid. Det er ikke russetid i Sverige, han selger ut. Det er russetid i Norge, og også... Jeg vet ikke om alle er sånn, men jeg tenker, han skal til Telenor, jeg orker ikke å gå dit. Det er langt, og buss og mange folk. Men det er en annen. Spektrum, det er midt i sentrum, det er ganske enkel access, og mange som drar dit. Det også er et veldig godt poeng. Så jeg er litt sånn, ja, men det er litt med det der at øre og hørsel og hva folk hører, minner dem om visse ting. Så jeg er sånn, hadde vi hatt den der, hvor mange plasser er det i Telenor, vet du det? Det er litt over 25, mellom 25 og 30. Jeg mener Kendrick kunne fint solgt 25 billetter i Norge. 25 000. Ja, 25 000 billetter i Norge, liksom, sometime. Jeg har kjøpt alle 25. For 5 til, ja, når han Good Kid, Mad City, han kunne fylt 25 000. Men jeg føler at ørene våre, vi trenger party, vi trenger dette. Ja, jeg tror det er veldig godt poeng, de tingene du sier, Gårds, fordi jeg tror det er flere faktorer som spiller inn her. Det er også det at, bro, jeg elsker Kendrick, jeg også. Jeg vet jeg river han litt på podden en gang i ny og ned, men det er mer for... innholdet sitt skyld. Jeg elsker han, jeg er kjempestor fan av han. Men han er jo litt sær.
han er plutselig på en låt, så har han 7 personligheter, og stemmen hans forandrer seg 8 ganger i løpet av låta. Han er kjempeeksperimentell, så det er jo ikke for alle. Ikke sant? Det er en ting, og det andre ting er det Gors sa, ikke sant, igjen, venue, sted, tiden av året. Det er så mange faktorer som spiller inn. Var du der? Jeg var ikke der. På Kendrick-konserten? Nei. Ingen av dere der? Ingen av oss var der, til og med. Dere to var der. Så det vil si at 50% av majoritetsfolk i Oslo har dratt på den konserten. Jeg tror poenget mitt til syvende og siste, det er ikke en direkte sammenligning, eller at jeg bryr meg så veldig om at Kendrick ikke solgte ut. Jeg synes bare det er interessant at når et av verdens største artister stepper inn her, så klarer han ikke selge ut venue sitt. Når han gjorde det overalt andre steder. Mens de sjoferne med maske på, som ingen vet hvem er, som lager den type musikken, at... fyller det med 40-åringer. Det synes jeg er sykt. Men det er ikke... jeg synes ikke det er sykt, fordi tilbake til poenget mitt om at vi bor i Norge, du snakker om norske artister som snakker til et norsk publikum. Det blir mye mer personlig, det blir mye mer rettet mot den målgruppen. De ser ut som de opptrer for. Det gir mening, jeg synes ikke det er så sykt. Hvor mange mennesker bor i Norge som ligner på Kendrick Lamar? Så det handler også om representasjon. Ikke sant? Det er kjempeminoritet. Jeg synes det er et veldig godt argument. Det er det også. At det du sa, kanskje, at Sverige og Danmark, var han i Danmark? Jeg tror han var i Sverige i hvert fall. Sverige, Finland, I don't know, men det er rett her. Det er en time til Sverige å kjøre. Jeg er sånn... Norge har sin egen sånn... Det må være noe mer enn det. Han har en helt annen agenda. Han kommer fra kampen, alle de tingene jeg snakker om. Det er en helt annen greie. Og da er det sånn, å bruke han som eksempel er veldig sært og spesielt, fordi Drake var på Telenor Arena. Det var packed, hva mener du? Drake kan fylle spektrum sånn her. Han er jo verdens største artist. Så det er bare weird comparison å bruke og dra Kendrick opp mot Balenciaga. Vi bor i Norge. Bro. Jeg tror det var noe med tidslinja her også da, ikke sant? I form av aktualitet. Det var samme uka. Det skjedde jo, typ samme uka. Jo, det er aktualitet. Men i hvert fall, det er jo igjen, jeg tror Gors catchet poenget mitt, at det er noe spes med Norge. Fordi også, hvis jeg skal dra en parallell til Kongsberg, er veldig spesiell kultur. Hvis du ser på det med dine minoritetsøyne, om at vi kommer fra et annet sted, hvis du har sett det her i hjemlandet, liksom. Det er veldig spes at, ja, Kongsberg har jazzfestival hvert år. Ok? Stor greie. Og det er et massivt øltelt der alle pleier å drikke. Det er veldig spes for meg da, selv om jeg har fylt 23 år, å steppe inn der, og så ser jeg de sjoferne jeg kjente fra russetida, som drikker seg dritings. Men jeg ser også faren deres drikker seg dritings. Og læreren! Det er den kulturen jeg mener er så weird med Norge, ikke sant? Ja, ja. Det er veldig åpenbart hvorfor. Så i stedet for å spørre seg selv, sånn, hvorfor er det sånn, eller det er veldig sykt, er sånn, det svaret er rett foran deg. Ja. Det er kulturen vi... lever i og bor i. Norge er veldig sært når det kommer til sånne ting. Det er rølpeland, det er rølpekultur. Ja, ja. Tror du den rølpegreia og den hva skal man kalle det, Staceman og Lass eller Balenciaga eller hva faen skal kalle det, den kulturen av at det blomser så jævlig frem, i hvert fall det siste typ 10 året med Tix først, tror jeg. Hva tror dere det kommer av at plutselig, ja, til og med 40 år gamle sjofere sitter og hører på Tix? Det var det jeg spurte om. At, er det så nytt? Nei, jeg vil ikke si nytt, men jeg vil si, hva er det vi ikke ser? Er det det at man, at det er bare tonet, eller hjernedød musikk, at man kan bare space litt ut, sånn som man har podcaster man liker å høre på, hvor de bare... Bro, i dag, jeg hadde ikke noe å pisse. Jeg måtte pisse i en kopp. Det er bare mumling. Vi har det for bra. Vi vil ikke høre om struggle, bro. Vi vil bare bli entertained. Er det det samme som når folk... Det er det andre. Men det er jo også veldig sykt når alt er så bra at du ikke engang gidder å høre på struggles. Nei! Det er fordi det er ikke comfortable. Jeg vil ha comfort. Jeg vil ha comfort. Og hvis du tenker på det, vi er alle litt skyldige når det kommer til det. I livet mitt, med alt jeg jobber med, både liksom mentalt, fysisk og økonomisk, alt jeg søker er peace og comfort. Yeah. Jeg prøver å komme til et punkt i livet mitt hvor jeg har frihet og er komfortabel nok til å kunne forme hverdagen min akkurat som jeg vil, så jeg kan gjøre hva jeg vil. Hvorfor? Fordi jeg er comfortable. Yeah. Jeg vil chillen, jeg vil ha lave, senke skuldrene og bare ikke noe stress. Jeg gjør ting i mitt tempo. Ikke sant? Det er jo en optimal tilværelse for de aller fleste mennesker. Men vi, som er minoriteter, er så utsatt og eksponert for struggle, konflikt og krig. Så det her også er veldig interessant, for det er nesten som om vi er
programmert til å søke det nesten. Litt ubevisst å kjenne på det, og det sekundet vi ikke kjenner på det, så det sånn, det noe galt her? Det ikke noe krig i det rommet her? Mm. Snakk mer om helvete. Jeg mente, det litt weird. Jeg mente, jeg leste, skjønner du hva jeg mener? Ja, 100%, og for å understreke poenget ditt, jeg leste en studie om at de målte stressnivået i, hva heter det, DNA-et til folk som hadde vært på Auschwitz under 2. verdenskrig, og de hadde betydelig økt mengde stress i systemet sitt. Så det er jo en arvelig PTSD, en arvelig på en eller annen måte, ikke sant? Yeah. Jeg var i magen til mammaen min når de flykter fra kuler og krig og helvete. Nei, selvfølgelig er det innbakt i blodet mitt. Skjønner du? Mm. Så blodet mitt, det er ikke, da bruker jeg ikke Snickers-referanser, jeg bruker litt andre referanser. Så det er, bro. Så det er nesten sånn at jeg har opplevd det opp gjennom årene, at jeg liksom blir bevisst på det, at jo, du må ikke bare lete etter konflikt og stress og uro. Fordi at det er, skjønner du, vær litt bevisst på de tingene. Tilbake til russen da. Det er jo sånn, vi snakker jo om struggles og pain og whatnot, men de er jo i en sånn rar fase der de går fra å plutselig være sett på barn som godt voksne, for nå er de ferdige med videregående. Og i norske familier så blir de hevet på hu og revet ut av huset når de er 18. Og så skal de plutselig ha funnet ut av hvor skal de gå videre i livet, hva skal de gjøre, hvor skal de jobbe, hvor skal de bo. De blir jo konfrontert med veldig mye usikkerhet da, og den ukulturen som vi snakker om, ikke at jeg sier at det har med seg veldig mye positivitet, sånn typ den, alle de perle skadene vi så på nettopp, men at det reflekterer den mellomfasen, altså det kalles en liminalfase, du er ikke hverken her eller der, og musikken heller ikke her eller der. Det er en sånn usikker periode der de ikke vet hvor de skal lenger. Men det er også, det var et godt poeng det du sa om at når de blir 18, at de må flytte ut, det er også det at du bryter vekk fra hjemme og føler deg fri. For dere nevnte det også i stedet, at det er en markering av frihet, og da slår du deg veldig løs, for du tenker, nå er jeg fri, nå kan jeg gå fest, og nå kan jeg bli voksen. Men så er du egentlig bare en kid, og ender opp med å miste nesa di når du er ute og fester. Grunnen til at jeg for eksempel, jeg blir litt fornærmet når folk kaller det kunst. Ikke at det ikke er det, når de kaller russemusikk for kunst. Okay. Ikke at det ikke er det, fordi det gir jo en feeling, så hvem er jeg til å si hva som er kunst og ikke. Men når det bærer med seg så mye bagasje som er negativ, ja, 100%, de slipper seg løs, og det er en tid for å være fri og alt det der. Men fri fra hva, bror? Du lever i Norge, for faen hva verden er for dine føtter. Fri, la meg miste hodet først i den kokerøv, og hva er det de snakker om? Nei, men skjønner du hva jeg mener? Så, jeg håper dere fikk en close-up av hva han gjorde nå. Og alle bare klapper for dem nå, og bare, nei, det er musikk, det er ungdommen, la dem, hva er den psykosen her? Ja. Ok, jeg er 18, jeg skal være fri nå, la meg putte pudder i trynet mitt og gå og bonde 14 flasker med et eller annet, Gud vet hva. Ja, og den ene greia der var hjemmebrent, det er lød, det er dritlød, det er ukultur, det er usynt, alt med derfor. For å oppsummere, kos dere i russetida, fest med måte, drikk med måte, fordi nå må vi videre til neste tema her. Så kos dere under russetida, men behold nesa di. Ja. I det minste, behold nesa di. Hvis blodårene til Kars sprenger, bare vite at du gjør noe feil. Ja. Hvis han snakker til deg, det sprenger. Så shout out til russen. In other news, så kom det ut en video av Tyler, the Creator, som er en jævlig kul rapper og artist. Han ga ut, han sto på scenen, og så drev han og snakket om at han skulle spille litt unreleased låter, som folk ikke hadde hørt, fordi han sa, jeg skal la dere høre det her, fordi det kommer ikke faen om det kommer til å skje at noen gir ut et album fra meg etter at jeg har gått bort, så hvor da de slipper en samling av låter som var unreleased etter døden hans, basically. Han bare, det kommer aldri til å skje. Så han er tydeligvis ikke så stor fan av det, så jeg tenkte, la oss snakke om, som det heter på engelsk, posthumous album, som betyr rett og slett et album som gis ut etter at en artist har dødd. Både bra og dårlig, så kan vi diskutere hva som, hvilken av de her som er bra eller dårlig, om det er andre ting som burde stått på lista. Jeg ser for eksempel at albumet til Pop Smoke står ikke der, den skulle ha stått der, så jeg kanskje bare glemte det. Så i litt sånn eldre tid da, så en veldig obvious referanse, første albumet jeg tenkte på var Tupac, fordi han hadde en veldig famous dødsfall, og det albumet der er liksom et veldig minneverdig album da, som jeg husker jeg hørte mye opp gjennom oppveksten, men det er veldig mange andre. I nyere tid er det XXXTentacion, det er Pop Smoke, Mac Miller. Yeah.
Så skal vi bare, skal vi ta en runde, bare kjapt, den er best og den er verst, og så diskutere, så ikke det blir helt kaos her. Hva mener du er best og verst da? Kanskje det er noe som ikke står på lista heller? Ja, jeg mener liksom at alle albumene til alle har liksom en låt som er bra, men for meg så er det Pop Smoke som er best, og Mac Miller sin Circles som er verst. Du mener, er Pop Smoke sin bedre enn Notorious B.I.G. sin Life After Death? Det er det jeg mener, at jeg har banget tre låter derfra. Du har, altså, hvis det er det du mener, så er det det du mener. Ja, jeg har banget tre låter derfra, og det er ikke sånn at jeg har gått høy. Albumet er ikke no skips for meg, liksom. Eller, okay. Det er ikke, kanskje det er fordi det ikke er min tid, men jeg har hørt mer på, mening, men jeg liker. Jeg har hørt mer på Pop Smoke sitt album enn jeg har på Life After Death, men det gir mening, det er jo mer din det er liksom, generation også. Bob Marley også, jeg har hørt masse på han, og Buffalo Soldier var i den det albumet der. Ja, mutteren har sikkert hørt mye på det. Ja, ja. Det har gått i et sett. Men når jeg sier at det er liksom alle albumene har en låt eller to, men jeg føler Pop Smoke, det har sinnssyke features, det har sinnssyke låter, og det er treningslåter, det er chill, det er liksom, det passer til alt, føler jeg. Så, men fucker du i det hele tatt med det konseptet som det, er du enig i det hva Tyler sa? Burde man gi ut album fra en artist etter at de er dødd? For de har jo ikke noen kontroll over. Vet du hva, jeg synes det er litt harsh. Det er jo ikke artistens vision. Nei, men jeg synes det er harsh uansett, fordi det er han som har rappet. Jeg synes AI-greier blir sånn, la Karen rest in peace, men hvis Karen har faktisk rappet, lagt de versene, lagt den, det albumet, og han dør, så er det sånn, heller putte i familien din sitt navn, slipp du ut, la familien din spise på. Det er sånn, det er ikke noe, hva er det så, ingen skal høre, men slapp av, bro. Kos deg i himmelen, på en måte. Det er litt sånn, hvorfor skal du? Kos deg i himmelen. Ja, men kos deg i himmelen, bro. Slapp av, kos deg i himmelen. Slapp av, la folk nyte musikken din, og sørge over musikken din, med musikken din. Jeg er litt sånn, det er ikke, bro. Jeg bare likte den veldig, kos deg i himmelen. Men det er jo, så må man høre det. Jeg husker jeg så noen meldinger fra broren til Pop Smoke, som sa at det er jo det som er problemet med Posthumous. Det er Iran, de sier posthumous. Etter at du dør, jeg lager sanger for deg. Takk for den, gutta. Hvis det er en artist som har prosjekter som ikke er ferdigstilte, og plateselskapet velger å gi det ut, er det, det er noe helt annet, ikke sant? Der er vi enige. Der er vi enige om at ikke gjør det. Tupac, ja, det er helt andre, et helt annet scenario. Ja, Tupac har et par album som er grusomme. Som blant annet Until the End of Time, hvor de har tatt gamle vokaler av han, friska opp produksjonen. Det høres forferdelig ut. Biggie også har et par sånne album. Men det er, du har veldig godt poeng med Life After Death albumet til B.I.G. Det er vanskelig. Det er en av mange bangers der. Det er en av de bestsellende og mest anerkjente hiphop-albumene of all time. Men jeg lurte på, ja. Det er en av de mest influential albumene, og det er et dobbeltalbum. Ja, det er det som jeg sier. Fordi mye av det er spilt inn liksom rett før han gikk bort, så det var planen å gi det ut sånn. Det var planen å ha de låtene med, for det skjedde såpass tett innpå. Ja, jeg tror det kom ut bare sånn 2 uker etter han døde. Det var rett etter. Det var rett etterpå. Men det jeg vil legge inn er at han hadde jo bare 2 album. Det første var Ready to Die. Det andre var Life After Death. Og jeg nesten sånn manifesterte han seg til døde. Det er sinnssykt faktisk. Det er jævlig skummelt å tenke på. Det er det mange hiphop-fans som hva kan man si? Snakker mye om. Og at du er Ready to Die, og så Life After Death, og så dør du. Og det også adda til det at det solgte så mye og gjorde det så bra kommersielt. Fordi det er sånn, jo, det her er autentisk som faen. Det var PR-stunt egentlig han lever. Det kan godt være. Han har flyttet til Nordstrand, tror jeg. Ja, ja. Han skal spille på Tryvann 2025. Ja, men jeg vet ikke hvilken av de her som er favorite. Det er sånn Machiavelli-albumet til Tupac er insane, fordi han disser Jay-Z der, han disser Nas, han disser Mobb Deep. Og det var jævlig mange kule låter der. Så jeg digger det albumet. Ingen kan svare tilbake, heller. Og der også, det ligner på Life After Death, fordi han henger som Jesus på korset. Ja, ingen kan svare tilbake. Så jeg fucker heavy med Machiavelli-albumet, men disser alle ingen kan svare. Jeg har aldri vært Mac Miller-fan. Sorry, bro, jeg faktisk, jeg har aldri vært Mac Miller-fan. Nei, ikke heller. Jeg skjønner ikke greia med Mac Miller. Har du hørt den skiva?
Circles? Ja, jeg prøvde litt i sted. Og... jeg tror jeg har hørt noen låter, men jeg har aldri vært fan av Mac Miller. Så langt har vi klart å ta to stykker. Jeg synes Pop Smoke er nummer en, og Mac Miller er verst. Du synes... Jeg liker... altså, Biggie og Pac-albumet, liksom, de to er veldig bra. Nei. Hvilken er best? Hvilken er verst? Ikke noe ditt og datt nå. Jeg tror nok det må være, fordi den største fallhøyden her ligger jo hos Michael. Han er en av de beste albumene som noen gang har blitt lagd i historien av musikk. Og hvis du hører på det albumet der, så er det langt unna det. Så for den standarden av musikk han lager, så er det albumet grusomt. Okay. Så jeg vil nok si den. Det er forferdelig. Den er forferdelig? Ja. Michael? Ja. Den er under Mac Miller? Jeg putter den sist, fordi det er ingen av de andre albumene som er like ille som den. Bro, det er ikke stemmen noen ting, han. Nei, ja. Han manipulerer vokalen. Hva var det som du puttet med høyest? Machiavelli eller Life After Death? Det må bli Life After Death. Okay. Bro, Hypnotize og alle de hits og bangersene. Det albumet er sinnssykt, og det er to, det er liksom dobbelt album. Hvis det er noe jeg skal høre på fast, mye, så vil jeg ta Pop Smoke. Men er det noe som har aged best, så er det Biggie. Ja, det er jeg enig i. Sånn, det er så mye. Det er veldig vanskelig å svare på, jeg skjønner det. Det er helt sykt, men det er litt sånn, låter der. Så ja. Hva med deg, Kars? Kars klør seg hardt i det lille skjegget han har. Det er nyskjeva, slapp av. Ja, nyskjeva, ja. Kan du spare litt skjegga? Nei, fuck, ass. Det står mellom to. Og det er Life After Death. Og men husk en ting, sorry for at jeg avbryter. Okay. Det må jo ikke være de på den lista her. Dette er bare en sånn... Shortlist, ja. Det kan være mye annet. For meg så tror jeg verste er Pop Smoke-albumet. Ok. Fuck, ikke med det i det hele tatt. Og så tror jeg beste er enten Life After Death eller Confrontation. Fordi fatteren spilte mye Bob Marley til meg når jeg var yngre. Veldig mye. Og du liker det godt? Veldig. Kult. Altså, Bob Marley er Bob Marley, bro. Og den, altså, de låtene på den skiva der er classics. Har du noen classics. Tanker, Jalla? Veldig classics, men ja. Favorites og ikke favorites? Jeg har en favoritt, men ikke på denne lista. Kjør. Kjenner dere til Selena? Yeah, of course. Ikke sant? Hun har jo Dreaming of You, som kom 6 måneder, omtrent, tror jeg. Selena? Tror ja, det er en sånn superkjent latinamerikansk artist. Men er det en låt? På 90-tallet, tipper jeg. 1995. Synge en hook. Hva er en av de mest kjente låtene hennes? Jeg må sette på, jeg kan ikke synge. Vær så god. Spål. Du kan bare spåle litt i gang. Det er sånn at du ser på pasta-reklame og sånt på TV. TV Norge når det er pasta-reklame, det er den låta der. Hver dag er Dolmio dag. Dolmio. Dolmio for familie. Hver dag er Dolmio. Alle språk i alle land og alle TV-kanaler. Hun heter syke lags på de låtene der. Men, ok, det er din favoritt. Men for å forklare hvem hun er da, som du trakk parallell til Madonna, hun blir også sammenlignet til Janet Jackson og Whitney Houston med hennes vocal range. Mm. Og hun har gjort veldig mye for Tejano-musikken som en kvinnelig artist, som var egentlig mannsdominert. For før hun ble liksom en greie, så ble de, når de kom til et venue, og sa at vi skal spille som et band, og de så at de hadde en kvinnelig artist, så ble de sendt hjem. Oh, wow. Det var ingen som var interessert i å høre på henne. Ja. Og, ja, ikke sant? Men det er så interessant hvordan hun, som en kvinnelig artist, har gjort mye for den sjangeren. Det er veldig lokal musikk, men har veldig global identitet. For at det har absolutt. Sånn innflytelse fra både meksikansk og amerikansk inspirasjon som pop og blues og afrobeats og R&B. Det har veldig, veldig mange innflytelser. Hva ble du kalt til sjanger? Det har noe. Jeg trodde hun sa Hannah Montana. Hannah Montana. Ok, vi tar en rask runde. Ja eller nei. Er dere for eller imot? Altså, burde artister gi ut prosjekter etter døden? Ja eller nei? Ja. Du sier ja. Kanskje? Ikke komme sånn despers. Hvis Kendrick, ja eller nei. Hvis Kendrick går bort i morgen, bank i bordet, vil du høre Posthumous album fra Kendrick? Ok, da var det ja. Hva med deg, Ujala? Den satt langt inne. Ja. Hva tenker du? Ja, hvis det er bra gjennomført, ja. Ok. Se, det er det nå. Jeg vil også komme med. Ja, med Asterix. Ja, så vil det. Det er jo en åpenbar hvis det er det, og aldri enten eller, ikke sant? Jeg svarer ja, fordi hvis en av mine favorites hadde gått bort, det er sånn, bro,
alt for å bare høre ny musikk. Men et fordi spørsmål, det er så synd å ikke få hørt det. Det er liksom det siste vocals du har av personen. Og hvis det er sånn, hvis det ender opp sånn som i situasjonen til Michael, at det er sånn helt forferdelig gjennomført, så selvfølgelig blir jeg skuffet. Jeg føler å påvirke legacyen deres litt, men jeg vil heller bare høre låtene enn å aldri få hørt dem. Men hvorfor føler du det påvirker legacyen hvis de ikke har gitt ut? Fordi det handler om, ikke for meg, men generelt, så er det sånn assosiasjonen du får med den artisten. Det kan endre perception litt. I noen tilfeller. Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes ikke det. Nei, men da er det enda mer argument for å gjøre det. Vet du hva jeg tenker? At det er tvert imot, hvis... Ok, Michael som eksempel, konkret. Veldig bra eksempel. Hvis Michael-albumet er kommet etter hans festival, og det er et enormt fallhøyde, så bare viser det mer hvor kunstnerisk geni han var. 100%. Godt poeng. Det poengterer det sterke. Fordi albumet Når du levde... Godt poeng. Vi må rappe opp nå, boys and girls. Vi skal rappe opp med... Ukas låt, og da har vi bestemt oss for å gå for russe-edition av Ukas låt. Vi har snakket så mye om russen, og det er russetid. Men hvem vil starte? Som jeg sa, vi må ha en dobbelt dessverre, ass, fordi de russelåtene kommer ikke inn i playlisten på Spotify. Alright. Kjør. Jeg kan kjøre med en gang. Min, min favorite som kommer på lista. Kan jeg begynne? Du kan begynne. Kan jeg begynne? Ja. Fordi jeg må være helt ærlig, for det her går veldig fort. Jeg har ikke noe russelåt, bro. For jeg må innrømme at jeg fant ikke noe sånn der... Ok, den... Bro, jeg har ikke noe assosiasjon til det en gang, skjønner du? Sånn, jeg kan ikke huske en gang jeg hadde sittet og liksom hørt. Så fjernt er det for meg, skjønner du? Så jeg har ikke klart en gang å finne en låt. Det er helt fair. Jeg tok på første låta jeg fikk en assosiasjon til. Og det var Kongsberg-russen i 2015-2016. Så han skal bare reklamere for Kongsberg. Som hadde en låt som het Biggie Balls, produsert av Mikkel Kristiansen og Lattice Weed. Mikkel Kristiansen er han broiler. Okay. Broiler, ja. Okay. Vi putter alle disse låtene i Spotify-lista vår nei, i episodebeskrivelsen. Nei, vi gjør ikke det. I følge DJ Gors gjør vi ikke det. Jeg slutter det da. Det her skal ikke komme midt i shuffle. Sånn, men du sitter og viber med noe, så det her er det vi snakker om. Og den andre låta mi, for å hedre Biggie... Nei, ja. Sorry. Den andre låta er, som jeg valgte ut, er også i Biggie. Det er den faktiske Biggie med Kick in the Door. Trille kommer også selvfølgelig med i spillelisten på Spotify. Ujala, du sparte den beste til slutt. Få høre. Nei, altså, for jeg tenkte, det første jeg tenkte på er typ sånn Domen eller Disco Demolition. Men jeg prøvde å holde meg unna de. Så da ble det Play the Players, en 2019-låt. Mm, er det russelåt? Ja, det er russelåt. Det er Lørnskogs. Play the Players. Lørnskogsrussen, yes. Faktisk. Shoutout til dem. Shoutout til Lørnskog. Det var ikke så ille, da. Jeg tror det var litt derfor jeg tok den, for jeg var sånn... Ingen som er nummer, nei. Ja, for jeg er en sånn type person som må høre på teksten. Jeg klarer ikke å egentlig ikke høre på teksten, så da ble jeg den. Er vi good? Ok, dette var en ny episode av Point & Podcast. Okay. Subscribe, like, comment, alt det der. Alt det fine, gode greier. Vi ses neste uke. Vi har fått kamera på Ujala og Kars, så blir vant til disse søte, vakre ansiktene som sitter bak der og skinner. Neste gang skal de begge to sitte med solbriller. Mor og far på siden her. Mor og far på siden her. Mor og far på siden her. Yes, det var alt fra oss denne uka. Vi ses neste uke.